Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til samferdselsministeren. Statsråden svarer 24. januar på et skriftlig spørsmål fra meg at MS Vetlefjord ikke vil omfattes av ordningen med gratis ferge som regjeringen har lovt. Den 25. januar sier Hallgeir Grøntvedt fra Senterpartiet, som er hovedvalgsleder for Vei i Trøndelag, til avisa Hitra-Frøya at hele sambandet, inkludert MS Vetlefjord, vil bli gratis i løpet av året. Han sier det er avklart med regjeringspartiene i Stortinget. Kan statsråden oppklare hva som er korrekt? Statsråd Nygaard. Ja, president. Representanten Lønseth viser til at hun har fått, eller tatt opp spørsmål om redusert takst i en båt og en fergerute i Trøndelag i et skriftlig spørsmål tidligere. Og som opplyst i svaret, så gjorde Stortinget våren 2021 et anmodningsvedtak, der regjeringen ble bedt om en forpliktende plan for halvering av fergetakstene. Av Hurdalsplattformen så går det fram at regjeringen vil halvere prisene på riksveiferger og fylkesferger i løpet av fireårsperioden. Og i budsjettet for 2022 så er det satt av midler som gjør at fergetakstene for trafikantene 1. januar i år kunne reduseres med 30% sammenlignet med takstene 1. januar 2021. Så regjeringen er altså godt i gang med å oppfylle målsetningen om halvering av fergetakstene. Både det nevnte anmodningsvedtaket og Hurdalsplattformen gjelder fergetakster. Og heller ikke Solberg-regjeringen tok opp spørsmål om takster på hurtigbåter i oppfølgingen av anmodningsvedtaket. Av Hurdalsplattformen så går det også fram at regjeringen ønsker å innføre gratis ferge i trafikksvake samband til øyer og samfunn uten veiforbindelse. I budsjett for 2022 så er det satt av 30 millioner kroner til gratis ferge i trafikksvake samband, samband med under 100 000 passasjerer. Og regjeringen har varslet Stortinget om at det vil bli forelagt et opplegg med innretning om bruk av disse midlene for andre halvår 2022. Så jeg vil da komme tilbake til Stortinget med forslag til hvordan midlene skal brukes ved revisjon av statsbudsjett for 2022 i mai. Videre så jobber vi også nå med å følge opp hvordan båter som både frakter biler og passasjerer, såkalte kombibåter, skal omfattes av nedtrekket i billettprisene, jamfør da flertalspartienes merknad i forbindelse med budsjett. De aktuelle rutene som er i Trøndelag er av Trøndelag fylkeskommune vurdert som ferje eller båtrute. Altså e-ferje og en båtrute. Fylkeskommunen har rapportert den aktuelle ruta inn som en båtrute i kriteriedata som blir brukt av Kommunal- og distriktsdepartementet til å regne ut rammetilskudd gjennom inntektssystemet til fylkeskommunene. Og så vil jeg jo til sist minne om at ansvarsdelingen mellom stat og fylkeskommunen den ligger fast. Fylkeskommunene har ansvar for lokale båt- og fergeruter, og også fastsetting av takster. Så det er derfor opp til den enkelte fylkeskommune å avgjøre om båtruta skal gjøres gratis eller ikke. Takk. Lønse. Ja, takk, president. Det er jo som Hallgeir Grøntvedt også sier, den saken jeg nevnte i Hitra-Frøya, er jo at man egentlig venter på klarsignal fra regjeringen, men det som er stridens kjerne her, er jo hvorvidt det såkalte MS Vetlefjord da, skal regnes som en hurtigbåt, eller som en ferge, siden det også er en bilførende hurtigbåt. Jeg opplever at jeg egentlig ikke får et veldig klart svar utover at man egentlig ikke lover å gjøre noe med hurtigbåtene. Noe som eventuelt vil føre til at de som velger å ta det som regnes som en ferge, store deler av strekningen, vil kunne få den gratis, mens de som velger å ta det samme strekningen med en hurtigbåt, ikke vil få det gratis. Men jeg har også da et annet spørsmål i forlengelse av det, for statsråden nevner også merknaden som står i statsbudsjettet. Der sier man at man legger til grunn at regjeringen sikrer at også kjøretøy som bruker bilførende hurtigbåter får den varslet reduksjonen i fergepris. Er det sånn å forstå at det er bare kjøretøy som får denne reduksjonen og ikke passasjerer av for eksempel gods? Statsråd Nygaard. Ja, president. Jeg har jo redegjort greit for det som er Hurdalsplattformens føringer og det som er føringene i statsbudsjettet for å redusere prisene på ferger. Og så er det ganske riktig sånn at i stortingsbehandlingen så ble det flertall for en merknad som sa at vi skulle følge opp de såkalte kombibåtene som både da frakter passasjerer og også biler. Hvordan Stortinget har tenkt når man har formulert seg, det er ikke jeg den rette til å svare på, men jeg har i hvert fall fått oppdraget med å fortolke og komme tilbake til Stortinget med å svare det ut, og det skal jeg gjøre.
Lønseth? Ja, president, da venter jeg altså spent på å få tilbakemeldingen på hvordan da statsråden forstår det flertallet da har skrevet fra, det er også som da er fra regjeringspartiet og SV, nettopp at det er kjøretøy som bruker bilførende hurtigbåter som skal få en reduksjon. Det fremstår da også uklart hvorvidt det er dem som er passasjerer som bruker de her fremkomstmidlene skal få altså den samme reduksjonen som det bilene gjør. Det er jo også sannheten sånn at mange av de øyene som det her gjelder, som jeg tipper at også gjelder flere andre plasser i Norge, går, altså det er veiløse samfunn, så det er ikke mulig å ta bilen dit. Og det er jo også sånn at finansminister Trygve Slagsvold Vedum, da han skulle legge frem det her ferjeløftet i høst, sa til VG at blant annet de minste øysamfunnene i Trøndelag kom til å nyte veldig godt av det her med gratis ferge. Jeg registrerer at det fremstår noe mer ut i det blå. Ser statsråden at det er noe paradoksalt at det som ble trukket frem av finansministeren kanskje ikke likevel vil få den samme støtten som det står i regjeringsplattformen? Statsråd Nygaard. President, jeg tenker at vi må ikke miste målet av syne her, eller ikke politikken av syne. Det er noe sånn at det har vært en økning i fergepriser over tid under den foregående regjeringen. Riktig nok ble det også gjort noen justeringer etter forhandlinger i Stortinget sist, men nå er det faktisk sånn at vi har en regjering som har gjort kraftfulle grep på å redusere fergeprisene, i motsetning til det Solberg-regjeringen foreslo i sitt siste budsjettopplegg. Så vi er opptatt av å redusere fergeprisene for vanlige folk, og kommer til å gå videre med det i de kommende statsbudsjettene.